Okay. Nå vil jeg bare gi en beskjed. Skal vi se. Til alle dere ungdomsskoleelever som ikke liker meg fordi dere synes jeg er rar. Altså alle dere ungdomsskoleelever her på... Til alle dere ungdomsskoleelever på Yndyr som ikke liker meg fordi dere synes jeg er rar. Og stempler dem... Ja, prøv dere... Mener jeg pedofil, prøv dere skrev sang til jente på 15, jeg som går i... Skrev sang til jente på 15, altså... Som jeg sa i forsvarsalen min, så kan jeg ikke stemple som pedofil, bare for å skrive sang til jente på 15, for altså, det blir å misbruke ordet. Rett og slett. Og så en annen ting. Jeg har det ikke bra med meg selv for tiden. Jeg har bipolar lidelse. Det er en psykisk sykdom som en psykisk lidelse jeg har. Som gjør sånn at jeg er i godt humør om morgenen, og så er jeg deppa om kveldene, og sånn er det hver jævla kveld. Jeg sliter veldig psykisk, fordi jeg har det ikke bra, rett og slett. Det, og grunnen til at jeg ikke har det bra, det høres vi deppa om på kveldene, men det er på grunn av at... Ja, en fyr, han tok og ringte meg på skjult nummer og sa at... Og sa at hvis jeg ikke holdt meg unna ungdommen på Yndyr, så kom huset mitt til å bli brent med meg inni. Det var en trussel. Sånt kan jeg ikke godta. Og i tilfelle han som ringte og trua meg ser denne videoen, så vil jeg bare sagt at det er ikke vitsig å ringe meg på skjult nummer flere ganger, for jeg tar ikke lenger telefonen på meg på skjult nummer. Og det er fordi at det er som regel noen som kødde ringte meg eller noe sånt, når det ringer på skjult nummer. Ja, og en av grunnen til at jeg deppet, det er på grunn av det der den drapstrusselen mot dere, også var han ekker mot meg, håner meg og kalt meg pedo flere ganger, sa pedo. Jeg er ganske lei meg på grunn av det, det kaller jeg mobbing, det der kaller jeg ren ondskap, rett og slett. Ja. Og så var det en av ungdommene på Yndyr som rådte pedo til meg en gang jeg skulle på isen med glassflaske, og jeg syntes det var faen så dårlig gjort. Finner meg ikke i. Og i tilfelle han ungdommen som gjorde det ser denne videoen, så kan han reise langt faen til helvete. Og han som ringte og trua med å drepe meg på pedo kan også reise langt faen til helvete. Ja, han kan reise til helvete. Ja, det mener jeg. Jeg synes det er hardt å ha Asperger på grunn av at jeg har prøvd at jeg har ødelagt en del vennskap med jenter som følger diagnosen min. For personen med Asperger, de kan ha en tendens til å ødelegge vennskap sånn uten at de mener det. De kan si noe som andre misforstår, så de ikke mener innom hvis andre oppfatter det som frekt. Og så kan det føre til at den de er venn med, de der vennene med kutter dem ut for at de synes de er teit. Så prøver de, ja. Synes de er teit, rett og slett. Yes. Og så... En jente og kutta kontakt med meg bare på grunn av at hun mente jeg var ufin mot henne, og så brøt vennskapet med meg. Det var dårlig gjort. Hun jente har selv Asperger, men jeg sier ikke hva hun heter, men jeg sier heller ikke hvor gammel hun er. Men i hvert fall, hun gjorde det. Det er også noen som bryter vennene med personen med Asperger, sikkert fordi at de... Ja, hva i hvert fall jeg synes det er veldig teit, fordi de tenker ikke som andre, og så
Og menn med Asperger, de kan gjerne ødelegge vennskap med jenter på en måte som blir for intens. Jeg ødela vennskap med jenter på grunn av at jeg ble for intens overfor. Jeg spurte om hvordan hun ville vært hvis jeg hadde vært kjæreste. Bare det at jeg mente ikke noe galt med det, fordi at hun misforsto meg, for hun oppfatter annerledes enn jeg har tenkt. Jeg har stilt spørsmål der fordi jeg lurer, men hun oppfattet sånn at jeg stilte spørsmål fordi jeg hadde håpet at hun skulle bli kjæreste. Så til at jeg hadde ikke, men svarte at jeg trodde ikke, men da til at jeg hadde ikke, men da svarte at jeg trodde ikke noe på. Og så sa jeg til henne at og så fikk jeg en fyr til å si til at jeg ikke er forelsket, hadde vært heller, men hun tror meg faen ikke. Tror meg faen ikke å gjøre mer av det her. Dette synes jeg ikke noe om. Hun behandler meg så urettferdig, jente, og det er en annen grunn til at jeg deppa for tiden. Det er på grunn av at jeg klarer ikke å komme over, jente. Derfor hun var så snill mot meg og jenta, for jeg møtte henne i byen en gang. Vi gikk ut i lag i byen en gang, og så i Bodø, og så spiste vi pizza på Orion, og så spilte vi bowling og sang på kino etterpå. Det ble tre fluer i et smekk. Det var litt trivelig, og så da satt vi på en benk utenfor begge glasset og pratet utenfor kino, og så ga hun meg en klem, og sa hun måtte få en klem hos meg. Og det fikk hun. Ja, og så sendte jeg henne, var det tidhilsen på SMS på helgetestet, og da svarte hun: «A, tusen takk, jeg er kjempeglad for å ha deg som venn. Venner som deg er verdt et bedre sted. God valentinsdag.» Ja, det var det at hun var så snill mot meg, som gjør at jeg fortsatt er veldig glad i henne. Og derfor jeg savnet henne. Og ja, når menn med Asperger mister jenter som venner, så altså hvis de mener at hvis en mann med Asperger mister jenter som venn og kutter kontakt med henne, og han mener at så kan han gjerne synes hun behandler han urettferdig, og så være fullstendig uenig i at hun gjorde det, og mener at hun hadde ingen grunn til å gjøre det. Da kan han gjerne ta og sende jenter masse sms og masse tekstmelding og mas på, som du prøver å få tilbake. Og i noen tilfeller så har menn med Asperger blitt så påtrengende så for jenter i sånne tilfeller at jeg som maset mener at jentene vil snakke om å tilkalle politiet. Menn med Asperger, de har en tendens til å bli veldig intens og for jenter, men jeg mener ikke noe galt med det. Det er bare det at det blir misforstått, og så jentene oppfatter det annerledes enn de har tenkt det, og hvis de prøver å forklare dem så godt de kan hvordan det føles for dem at de gjør det, og at de ikke liker det, så kan de ikke sikkert klare å sette seg, så kan det være manglende empati for jentene, så klarer de ikke sette seg inn i hvordan det føles for dem at de er sånn mot dem, og så da fortsetter de bare, for personen var spørre, og kan galt se rett for dem som det andre. Ja. Ok, da vil jeg bare si at nå som dere ungdommer her på yndre vet at jeg har det veldig vanskelig for tiden. Jeg ikke har det bra med meg selv. Jeg har et dårlig selvbilde på grunn av at jeg har hatt en tendens til å rote til vennskap med jente. Ja. Og til alle dere ungdomsskolelærere som ser denne videoen, jeg vil ikke ha noe med drittkasting fra dere etter det her, altså nå som dere har sett denne videoen. Men jeg også likevel skulle begynne å kaste dritt til meg, altså slenge dritt til meg og kalle meg pedo, så you got a problem. Da jeg har stått fortsatt med det her, så er det noen ondskapsfulle forbannet hestkuka, rett og slett. Det jeg mener å si her da, det er at hvis dere fortsatt med det her, synes at det er veldig dårlig gjort, direkte hensynsløst,
Det er jo direkte hjerteløs hvis du fortsatt med det her. Ja. Og dere som har empati for meg i forbindelse med denne saken, dere viste meg å like denne videoen. Dere må gjerne kommentere den også. Yes, men jeg står fast, men jeg mener det jeg sa at dere ungdommene som fortsatt å være ekker, dere ungdommene på yndre som fortsatt å være ekker, dere ungdommene på yndre som fortsatt å være ekker mot meg etter dere har sett denne videoen, så, altså, jeg mener, hvis de av dere ungdommene som fortsatt å være ekker mot meg, være ekker mot meg når dere har sett denne videoen, skriver meg noen ondskapsfull, så ja, hvis dere gjør det, søk noen ondskapsfull forbannet hestkuka. Og da kan dere brenne i helvete. Yes.